I dag tenkte jeg skulle vise dere noen strikkøvelser. Og det er så fint at vi gjør det ut i dag. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere først nå det som kalles for nedtrekk. Det er jo to typer nedtrekk. Du har en smal en, og du har en bred en. Og det går på rygg i hovedsak. Men du vil også kjenne det i armene. Og skuldrene litt. Og sånn. Som regel når man trener så blir de fleste musklene berørt. Men i hovedsak altså så er det her for den øverste delen av ryggen. Og den bredsida bak. Da er det om å finne seg en plass å henge opp tauet. Jeg har valgt denne plassen. Jeg fant meg en bjelke her, sammen med noen nydelige blomster som min mor har hengt opp. Hvis dere ikke har en sånn bjelke, så kan dere finne dere en vakker grein, for eksempel på et tre. Det går an å bruke. Altså, det er bare fantasien som stopper igjen. Så får man sol i samme slengen. Så da skal jeg prøve å vise dere den øvelsen her. Så håper jeg at dere får den til. Ok, let's go! Da bruker jeg et sånt strikk. Dere kan også bruke et annet strikk. For eksempel et sånt langt svartet. Men den øvelsen her foregår sånn. Hvis dere går litt unna, så blir det tyngre. Hvis dere står nærme, så blir det lettere. Så da må man kjenne på hvilken kraft man har selv. Så jeg går litt fra. Og står jeg strak med en fin holdning. Og så begynner jeg. Trekke der. Og opp. Trekke ned. Og opp. Og når man gjør den her, så skal man tenke på at skulderbladene på en måte skal møtes på baksida for å få riktig teknikk. Alltid stram magen, gjerne ræva også, mens dere gjør det her. Man kjenner det også i skulderen. En fantastisk øvelse. Jeg gjør den øvelsen her masse, både med strikk og på treningssenter. Det er jo ikke alle som er glad i å gå på treningssenter, som faktisk har lyst til å trene hjem, og det er en helt ærlig sak. Og da er det genialt å ha strikk, for eksempel. Da har vi jo det svarte her. Veldig rundt strikk. Det er jo ikke alle som har strikk med håndtak. Kanskje jeg har et sånt til stedet, så sjekker vi om det funker, og det tror jeg det gjør. Så jeg bare får det over her med mine 1,65. Der ja, der ble det, vet du. Da kjenner jeg med en gang at det her var mye strammere, det strikket her, så det vil bli mye tyngre. Jeg velger å stå litt nærmere nå. Og nå. Og nå. Dette var adskillig tyngre, da. Og det var litt vanskeligere å få det så langt ned også. Men det virker, ja. Det er det ingen tvil om. Så om man har lyst på en... Det vil jo bli lettere hvis dere finner dere en grein eller noe sånt som ikke er så høyt opp som den der er. Da vil det bli litt lettere. Men det her er altså da litt strammere enn det med håndtakene på. Sånn vil jeg tro de har kunnskap om på butikken, der dere kjøper strikkene deres. Så det var altså da nedtrekk. Veldig fint for ryggen, litt nedover her og sånne ting. Ønsker man å ha en fin rygg, så det lønner seg å ta den der. Og nei, man blir ikke seende ut som en bodybuilder, fordi om man gjør den der. Da har vi jo tatt rygg. Og da passer jo å ha litt grann bein også. Rumpe og litt mer rygg. Det er en øvelse som heter for markløft. Og den er veldig bra øvelse. Men det er veldig viktig å gjøre den riktig da. Og da er det jo gjerne at de bruker stang på det. Og etter hvert som folk blir sterkere da, så hiver de på mer vekt. Så det er jo helt klart en belastning for ryggen, så da er det viktig å gjøre den rett teknisk, så man ikke skader seg. Men det går an å gjøre den med strikk også. Og da er det litt mindre farlig, ikke sant?
For det blir ikke like tungt. Så da skal vi se om vi får til det her. Igjen så velger jeg å bruke strikket her. Det er veldig... Hva er ordet jeg leter etter da? Ja, det kan brukes til mye. Så for å få til markløft med det her, så må vi stå på det. Sånn. Prinsippet her også er jo det at det smalere du står, jo lettere blir det. Når man tar den øvelsen her, så trener man da korsryggen blant annet, det partiet her. Og du vil kjenne det i bakside lår her da, og i rumpa. For vi skal nemlig gå sånn, og det er veldig viktig å holde seg så strak som mulig man klarer i ryggen. Man skal aldri drive og løfte sånn. Det er fy-fy altså. Så da er det viktig å stramme magen. Prøv å holde ryggen så rett som mulig. Og så er det rett og slett overkroppen som skal løfte oss opp her nå. Så da går man opp sånn, og inn med hofta der. Og så ut med rumpa, ned med knærne, og bøy knærne litt sånn, og opp. Skyt hofta fram når dere kommer opp. Ut med brystkassen, ut med ræva, strak mage, og opp. Konsentrer på ryggen hele tiden. Den er ganske vanskelig, den øvelsen her, synes jeg i hvert fall. Så jeg gjør mitt beste her nå. Men den er fantastisk. Dere kommer til å kjenne den her. Og da er det jo sånn at som regel når dere ser folk gjøre de øvelsene, så har de en stang foran. En vektstang. Så de holder helt inntil sånn og løfter opp. Og sånn, ikke sant? Kanskje det går an å bruke en slags stang da. Vi kan se om vi finner noe. Her er det vel en slags stang. Skal vi nå se her da. Om det fungerer som jeg tenker det her. Tenker mye rart, vet du. Bestandig det virker. Dere kan jo ta hva som helst til grein, så om det er det som er greia. Sånn. Skal vi se om det går an her da. For puppene og alt dette ut. Der. Og da er det viktig med ryggen igjen, alt det samme greia, og hold stanga inntil knærne sånn. For det skal ikke løftes uti der, det skal inntil kroppen hele veien. Nei, så der du. Det gikk an, gitt. Og der. Og opp. Og press hofta mot stanga når dere kommer opp. Da strammer dere rumpeballene i samme slengen. Åh. Nei, det her var jo helt utrolig. Hvor deilig var å trene ut. Ja, den her anbefales virkelig. Bare pass på ryggen deres. Det er alt jeg bryr meg om. Og da er det gjerne en regel som sier at man styrker ryggen dersom man styrker magen også. Så når dere gjør sånne styrkeøvelser, stram magen selv om dere ikke trener magen. Det er gratis trening. Det er noe heavy i den her, altså. Men den er veldig god. En fantastisk øvelse for folk som føler at de har er litt svak i korsryggen og sånn. Fantastisk måte å trene opp den på. Da skal vi ta noe som heter for sittende roing. Den gjør jeg også veldig mye på treningssenter. Det går også på rygg. Da er det veldig greit å ha et sånn utstrikk, som det svarte jeg har her. Eller eventuelt sånn med håndtak. De småingene her, de blir litt for tight for det der formålet, i hvert fall for min del. De tåler en trykk, ja, det er ikke noe å være redd for det, men jeg er ikke sterk nok faktisk. Så da legger jeg rett og slett det her foran fotene mine sånn. Under fotene heter det vel. Hold i her. Og så har jeg en bitteliten bøy i knærne mine sånn. Og så skal du sitte og være rak i ryggen, stram magen, og alt det der. Og så skal du trekke bakover. Og skulderbladene skal også da møtes. Sånn.
Det her er en veldig, veldig god øvelse. Så da er det rett og slett bare å ta i, altså. Sittende roing. Så den kan dere prøve. Det er viktig å trene ryggen sin. Det er kjempeviktig. Så da er det greit å finne noen øvelser som man faktisk liker å trene. Og det er det tusenvis av. Men dette er en øvelse da. Med det lille her så kan du for eksempel... Jeg bare tuller. Forskjellige preferanser folk har selvfølgelig, men vi skal i det tilfellet her bruke det strikket her på å trene bakside lår og rumpe. Det er helt utrolig egentlig at et så liten ting kan skape så store ting. En øvelse som ganske mange er interessert i egentlig. Kanskje spesielt damer. De er jo veldig opptatt av at rumpene våre skal være fine og lår og sånne ting. Da er det faktisk den bittelille tingen her som kan gjøre underverker. It's amazing, I tell you! Ja, den øvelsen her gjør jeg sånn. Putter jeg fotene mine inni den her. Sånn. Og så er det ganske greit å ha en sånn stolpe å holde seg til. Eller et tre, hvis man vil. Men det er fotene som skal jobbe her nå. Så jeg pleier å ta foten litt frem sånn, og så rett bakover. Strak. Og frem. Og rett bakover. Du blir tvunget til å bøye deg litt, men du kjenner det godt bak lårene og rumpa. Og den her tar, altså. En fantastisk øvelse, det her. Når man har gjort det nok gang, så kan man bare bytte arm sånn. Og så gjør man samme på andre foten. Den er knallhard, den her, altså. Prøv hvor elastisk de er, da. Så hvis du føler at du trenger mer, så kan du få i et strikk som er mindre elastisk enn det her, for eksempel. For meg er det her mer enn nok. Jeg kjenner det. Du kjenner det også på utsida her, at det tar der, da. Jeg for min del synes jo at det er veldig greit å ha litt forskjellige strikk, da. Så jeg har jo et sånt strikk med håndtak. Og jeg har 3 sånne små. Og så har jeg tenkt å få i meg et sånt svart rundt et. Jeg håper dere likte de øvelsene jeg viste dere nå. Det er veldig vanlige øvelser. Og de er veldig effektive. Det er viktig å trene beina, lår og rumpe og sånne ting. Store muskelgrupper. Hvis dere trener det mye, så får dere høyere hvileforbrenning. Det var det heter, tror jeg. Hvis jeg ikke tar helt feil. Så ha litt muskulatur, det er bestandig bra. Og rygg er veldig fint å trene. Kjempeviktig, husk på det, ryggen bærer jo oss hele livet. Så det er viktig å ta vare på den. Og magen hjelper ryggen hvis du trener den litt, så det lønner seg. Men som jeg sa i starten, når du gjør en øvelse, så er ikke bare den muskelen som blir trent. Ikke sant? Nesten alle musklene blir involvert på et eller annet vis. Så man må tenke i hovedsak da, hvis man skal planlegge i trening. For eksempel, uansett hvis jeg gjør sånn, eller om jeg gjør sånn, eller sånn, så blir den bicepsmuskelen her bøyd på et eller annet vis. Så da vil den automatisk bli påvirket av den treningen, selv om det ikke er biceps å trene. Og det er ikke farlig å trene en muskelgruppe 3, 4, 5 dager på rad. Det er den teorien jeg har de sett bort ifra nå. Det lærte jeg av en personlig trener, så det vet jeg. Men det er veldig viktig å la musklene få hvile. Hvis man ikke gjør det, så vil de heller ikke bli sterkere eller gro. Man river ned musklene når man trener, ødelegger dem rett og slett, river dem opp sånn. Og da tenker musklene når du ligger og sover for eksempel at «Oi, her må vi gjøre noe!» Den her må vi bygge opp, og så bygger vi den litt sterkere nå, så det ikke skal gå an å gjøre det en gang til. Sånn er musklene gror. Og så må man ha ordentlig mat for å få til det. Proteiner, det trenger kroppen. Det er kroppens byggestener. Så jeg håper dere synes det her var inspirerende og at det så artig ut. Ikke sant? Dere så, det går an å... Du kan gjøre det ut i deilig sol.
Det så lett, ikke sant? Finner jeg grein, finner jeg et tre, en stolpe, hva som helst, så får du faktisk gjort alt du vil egentlig, altså. Strikk. I really recommend it. Kos dere, folkens. God sommer. Nei, du må gå bort med ånden din, du. Ja. Dere lurer kanskje på hvor mange dere skal gjøre av alt og sånne ting. Det glemte jeg jo å si til dere. Det varierer veldig fra hvordan man ønsker å bli, om de blir sterkere, få større muskler, litt sånne ting. Jeg pleier å ta som regel 3 sett. Det vil si at jeg gjør en øvelse 3 ganger, og da har jeg en sånn 30 sekunder, kanskje 1 minutt pause mellom hvert sett da. Og i ett sett så bruker jeg gjerne å ta 12 repetisjoner. Og så prøver jeg å få til 12 repetisjoner på alle settene. Det ikke alltid man klarer 12 på det siste. Men om du ønsker å få litt større muskler og litt sånne ting, så det greit å ta mellom 8 og 12 repetisjoner per sett. Man kan få litt sånn markerte muskler og ja, stilig kropp da. Sexy body. Hvis man vil bli sterkere, da handler det om å få på vekt. Og ta få repetisjoner. Mange som tar sånn maksløft, for eksempel, sånne ting, og da løfter de alt de klarer 1 gang, for eksempel. Det vel kanskje litt mer bodybuilding-stil, jeg ikke helt sikker på det der, men jeg ser nå på treningssenteret at det noen som tar mindre repetisjoner, gjerne 3-5, med masse vekt på, og da blir du sterk, det sier seg selv. Det blir du jo når du trener sånn som jeg gjør, selvfølgelig. Men det litt sånn forskjellige teknikker det der da. Så det handler rett og slett om å finne ut hva man liker. Vi jo så forskjellige alle sammen.